Hei! I det siste så har jeg fått flere forespørsler fra folk som lurer på om jeg synger på forskjellige typer event. Og svaret er ja. Jeg synger på både festivaler, private bursdagsselskaper, begravelser, bryllup og diverse andre tilstelninger. Hva det enn måtte være. Synger etter ønsker eller eget originalt materiale. Jeg driver jo med folkemusikk, men synger også jazz, blues, rock og litt diverse andre ting. Så da kanskje vi ses. Ha det bra!